Husker du din konfirmasjon, Petter? Jeg husker den veldig godt. Jeg husker vi skulle gå inn i kirka, og så synes jeg at det var veldig sånn høytidlig. Og så kikker jeg bort på mormor og morfar, som gir meg et blikk som ser ut som jeg skal gjøre noe helt annet enn å konfirmere meg. Så jeg fikk så latterkrampe når jeg gikk bortover der. Og så prøvde jeg å holde det inni meg, så tårene bare trillet, for jeg grein så hardt. Så det var jo på en måte flaut, da, men... Ja, så det var mitt gode og litt dårlige minne samtidig, ja. Konfirmasjonen. Så er det noe med det der å klare i en kirke, og du skal ikke le, ikke sant? Så blir det ekstra vanskelig. Ja, det ble sånn, alt ble bare ekkert. Jeg fikk en dårlig start, for du startet med kirke her også. Men heldigvis så ble det kaker og feiring, og det er jo det som er artig etterpå. Så der er jeg ganske god. Du, vi har jo faktisk et bilde av deg som konfirmant, Petter. Dette er programmet sitt, vet du. Men, vet du hva? Det er budsjettbildet, vet du. Det vi hadde tok flere, det her må være det dårligste, altså. Ja, men det der er ikke det verste konfirmantbildet jeg har sett, altså. Nei. Du har jo tross alt, altså... Jeg vet ikke, det er ikke det verste jeg har sett. Nei, men det er langt ifra det beste jeg har sett, også. Men det er tydeligvis at dere i Nordtug-familien, dere er veldig glad i å ta konfirmasjonsbildet i skaven. Vi har der også, Thomas. Ja. Men det ser jo ikke så gærent ut da, men det er jo ikke så lenge siden heller, kanskje? Nei, det er jo faktisk, det er jo ikke så mange år siden, vet du, så kan skylde på det. Ja. Faktisk litt mer uheldig her, ser jeg, med vises ved leggen min der, og det er litt helt optimalt, kanskje. Men det er jo godt med et brett med gelé, ser jeg. Ja. For det der ligger ikke av seg selv, med mindre blåser veldig heftig motvind. Ja, nei, jeg er ganske kjent for å... Ha mye hårvoks, i hvert fall back in the day så hadde jeg veldig mye hårvoks, og kjørte en linje av det da, gjorde det. Men for å balansere det litt, jeg har vært og snakket med mora di her, da. Ja, jeg vet jo at dere har nær kontakt. Hva driver du med her? Dette er min bestefar, Birger Svensen, og han har gitt meg Rick Holdy med konfirmasjonspenger. Ja, hvor holder du deg? Og jeg har rosa skinnslips med strikk, så du slapp å knyte det. Ja, smart. Og jeg merker at jeg blir... Du hadde også mye, mye mer hår den gangen. Det er litt vemodig å se det håret, faktisk. Man ser jo likheten, da. Man ser likheten på smilet. Men du ser jo at... Ser veldig bra ut.